Ja, välkommen till Vertex Show. Vi ska se lite på den möjligheten man hade för att ta in exakt direktörer igen. Jag har uppdaterat lite grann på den där så den fungerar lite bättre nu. Så vi startar bara upp Vertex Show. Och så kan vi bara placera ut punkt helt villkorligt här. Och vi selekter det. Och går på Tools B och klickar det rektangulära tulet där. Kan vi ange hvor vi skal nå bruke eksakt bredde og høyde på det, så vi kan for eksempel skrive 30 på bredde og 30 på høyde der. Og vi klikker from point via select the point, så da kan vi klikke from point, og der er det bare å klikke det vinduet vi ønsker, enten front eller høyre vinduet da, eller topp vinduet. Vi har altså XY-planet her, og ZY her på høyre, og XZ på topp vinduet. Hvis vi nå ønsker å dra ut litt rektangelen her nå i promptvinduet, så bare klikker vi. Og vi kan klikke hvor som helst, så vi bare klikker en sted, så drar vi musen den veien vi vil ha det rektangelen. Så der fikk vi det den veien, fordi vi dro det den veien. Så kan vi, for eksempel, kan vi gå ut dette høyre vinduet og gjøre det samme. Og vi kan dra det opp og til venstre, her. Og vi kan gjøre det samme her i toppvinduet. Her kan vi, ja, vi kan dra det ned og til høyre, kanskje. Sånn. Så får vi da en figur som ser sånn ut da. Men nå kan vi bare fortsette og kan dra så mye vi vil her nå, så lenge vi har plass. Når vi kan. Så fikk vi en figur som ser sånn ut da. Og nå kan vi jo for eksempel kopiere den der selekta vertexen der. Og duplicate selekta vertexes, og så move vertex. Åh, vi mover bare på sett her. Så kan vi lage et tilsvarende her. Bare klikk from point, for vi har et nytt point nå, vi har det pointet på der. Og vi kan bare gjøre det samme her nå. Og siden dette er så eksakt, så ser vi ikke de rektanglene bakenfor her i dette frontvinduet her, men vi bare drar de der, for vi vil ha de der også. Og dermed så får vi da to sånne der.
Vi kan ja, nå kan vi jo gjøre det samme nedover også her nå. Ja, det kan vi jo gjøre. Så samme fronten. Move på Y nå. Ja, den plasserer den der, kanskje. Men jeg gjør det samme her. Prompt point. Og gjør det samme her. Selv om vi har noen der de kommer baken for der da. Så fikk vi da tre sånne. Og vi kan lave den fjerde også. Og bare duplicate den igjen. Og move. Og vi move den bare på set nå. Ja, der. Ok. Ja, vi må unna den. Vi må jeg glemte å søke litt prompt point. Der. Sånn. Og jeg gjør det samme her. Og her. De kommer helt på nøyaktig samme sted, bare det at Z-verdien er forskjellig her i promptvinduet. Så. Men det viser jo bare det at de virkelig kommer på exakt samme sted. Så, og der kan vi jo ja, da kan vi jo faktisk bruke eller, vi kan jo faktisk også bruke 3D-vinduet til å tegne flere triangler her, men hvis vi vil så kan vi også bare bruke det triangler tullene her, og så kan vi hvis vi vil på en lag en forbindes her som ja, vi kan jo lage dit og sånn. Vi kan jo også ja, vi kan jo lage en vi kan jo lage triangler over disse her også. Det kan vi jo bruke. Ja, kan du bare gjøre sånn. Ja, nå kom det. Vi kan bruke selektionsverktøyet for å markere at vi vil jobbe på det nivået der nå. Sånn.
temps. J'en ai récemment un aussi. Ja, tar det bare den igjen. Dette jo bare en sånn fantasifigur på en dag etter da. Og liksom vise hva man kan gjøre da. Så kan vi da select den topp-vertexen der. Kan vi lage et eksakt hvis vi nå klikker på den sirklen der, så vil den bare spørre etter radius på grunn av at vi har selektet et point, og da vil den bruke det pointet der som sentrum i sirkelen. Så hvis vi nå vil ha den sirkelen eksakt like stor som det rektanglet der, så kan vi jo først bare select en vertex der for å måle da den distansen imellom de. Klikk på tools med distans, kalk distans between two select vertices. Vi har altså 30. Så vi skal ha en radius på 30 da. Så går jeg bare på choose me og den cirkelen der, skriv 30 der. Og klikker jeg i dette vinduet her. Vi vil ha den der da. Så da fikk vi da en cirkel da. Nå kan vi jo extract den cirkelen. Vi kan select select den cirkelen der og extract den for eksempel 50. Ja, vi kan ta den andre veien kanskje, under den skriv minus 50. Ja, det var kanskje det. Vi kan jo lage den litt mindre enn den cirkelen. Vi behøver ikke ha den så stor. Bare til halvparten, 15. Gå på names. Extract, minus 50. Sånn, ja. Den så litt bedre ut. Ja, vi kan jo gjøre det samme på de andre. Select den vertexen. Lag en sirkel der. Names. Extract, minus 50. Extract 50 og ja, vi kan nå select vertex, ja, sånn.
spiller ingen rolle hvor man klikker. Man kan klikke hvor som helst når man bruker den sånn eksakt sirkle og rektangle. For da har man valgt et punkt. Da. Og det punktet blir da, da grunnlaget for den sirkelen eller rektangle. Så. Og nå kan vi også ja. Vi kan jo vi kan jo lage en overflate her på andre siden, så da bruker vi bare selekte den utvalgsverktøyet her, for da, liksom, vi vil bli interessert i det området der. Og så bruker vi da det vanlige selektverktøyet. Og kan, ja, nå kan vi jo faktisk bare jeg brukte triangelverktøy også. Eller vi kan også bruke 3D-vinduet hvis vi ønsker det. Hvis vi nå ønsker å lage en overflate mellom her nå, så kan vi bare klikk, hook up ut 3D-vinduet, og så det, klikk på det triangelverktøyet. Nå kan vi skrive et annet navn her på den gruppen av triangler som vi lager nå, men vi behøver ikke bry oss om det. Bare klikke på der vi vil. Klikk på tre punkter for å lage et triangel her nå. Vi kan lage et triangel her imellom prosenter der og til dit. Hold ned i shift og klikk. Der. Så da fikk vi jo lage en slags figur da. Og hvis vi nå ønsker, så kan vi da inspisere dette her byggverket her da, med å bruke Walkman. Da kan vi gå omkring og se på bygningen. Maximize. Ja, men først så kan vi da vi må rotere hele tegningen sånn at vi får for nå har jeg tegnet det sånn at for eksempel her i toppbindet så må vi liksom se den grunnflata på den her, og siden grunnflata står opp her i frontvinduet, så må vi rotere den der litt. Så vi bare selekter all face og rotate og center of mass. Og vi roterer rundt Z-aksen for å rotere den sammen med og jeg klikk rotert. Nå har jeg 10 grader, så nå blir det rotert 10 grader for hver gang jeg klikker på rotert. Jeg kan jo skrive 90 grader, for jeg vil ha den 90 grader rotert, men jeg kan også bare klikke gjentatte ganger på rotert med 10 grader. Sånn. Og nå kan jeg også flytte litt mer i sentrum her. Hensikten med å bruke tre sånne vinduer, front, høyre og toppvinduet, det er jo for å lage en slags arbeidsbenk for å lage 3D-objekter. Man kan tenke på det, på dette systemet her som en slags, nesten som en slags, ja, faktisk en sånn, man kan faktisk sammenligne det med sånn
en slags en sån fräs fräs ett fräsebord för exempel där man kan skyva borden där i alla också då. Så det är som en slags sån arbetsbänk för att laga tredje objektet. Så här kan man rotera det och styra. Ja, det är ju faktiskt en liten, man kan faktiskt göra mer här än man kan göra på en fräsa, men det kan sammanlignas på en måte. Men vi kan flytta den lite mer i centrum här. Reset den. Så kan vi maximize. Ja, vi kan unselect dette og gå på maximize. Og behøver ikke å bruke tredje vindu, vi skal ikke redigere noe her nå. Kan vi klikke hvis vi nå trycker på G på tastaturen så får vi en sån gravitation i det här och här så att det hålls loddrat hela tiden. Hvis vi inte brukar G då, inte brukar gravitation så kan vi liksom rotera det helt sånn, sånn som vi vill rotera det. Pressar vi G så blir den lost liksom i den upp hela tiden. Det kan være greit når man skal jobbe med sånne bygninger og sånne ting. Så vet man hele tiden hvor opp er. Men nå kan vi bruke usvåkene. Og bare klikke i vinduet nå for å aktivere det sånn. Og der kan vi bevege oss nøyaktig hvor vi vil hen. Vi kan gå ned på nederste plan her først, og så bare klikker. Og så når vi har kommet nok langt ned, så bare trykker vi på space. Så får vi blir kameraet da horisontalt orientert. Nå kan vi gå inn til alle hjørnene her, for eksempel, og innspiser de. Vi kan trykke V på tastaturet for å se linjen her. Vi kan snu oss og gå til det andre hjørnet her. Og vi kan gå til det hjørnet der og sånn. Hvis vi nå ønsker å gå opp til det andre dekket her nå, så kan vi trykke på kontrolltasten for å tilt kamera bakover, og så bare trykker vi på opppillen på tastaturen. Så går vi opp da. Trykk på space, så platter vi ut kameraet så at det blir horisontalt igjen. Nå kan vi gå til det de gjør navn her på andre etasjene, og se på de igjen. Og hvis vi nå ønsker å gå opp og se på de søylene der oppe, så bare trykker vi på kontroll. Tilt kameraet litt opp, og trykk på opptasten på opp-piltasten. Trykk space for å flatte ut, og da kan vi gå rundt disse søylene her. Og se på det. Og vi kan gå i løse luften her til neste. Det er det som er artig med data, at man kan gå i løse luften. Så
Oui, hvis vi nå ønsker å gå helt opp på toppen der, så bare trykker vi på kontroll. Tilt kameraet litt bakover. Og trykk på forover på piltasten, på opp piltasten. Og hvis vi ønsker å dra tilt kameraet litt forover igjen, så trykker vi på shift. Venstre shift. Og hvis du ønsker å gå, liksom bare gå loddrett opp, så kan du trykke U, U på tastaturet. Så går vi loddrett opp. Trykk J, så går vi loddrett nedover. Sånn. Så kan vi da se på disse her. Og vi kan gå til den. Så på den måten så kan man kontrollere det man tegner. Og man kan også bygge, man kan legge nye triangler her direkt mens man går her nå. For eksempel hvis vi nå vil ønske å lage et triangel over her. Så kan vi bare klikke Select, og så hook up i Vertex, og klikke Check up i 3D-vinduet, og så klikke på det triangle-verktøyet. Og nå kan vi bevege oss sånn at vi kommer i en gunstig posisjon her for å tegne det vi ønsker å tegne. Og for eksempel hvis vi nå ønsker å lage et triangel over her nå, så bare klikk på et hjørne der og hold ned shift. Men siden shift vi bruker til kamera, det den venstre shiften, så bruker vi høyre shift. Vi kan trykke høyre shift nå for å klikke på den neste pointet. Da kom det opp et triangel der imellom der. Da tar jeg til her. Så fikk vi lage den vegg over der. Og på den måten så kan man da bygge mens man spasere rundt her i på bygningen. Nå kan vi lage et triangel over her også. Hold ned høyre skift. Mens jeg klikker på de to neste punktene. Sånn. Der. Der. Sånn. Så fikk vi den laget. En vei over der. Og vi kan, hvis vi nå trykker U der, så kan vi se liksom litt ovenfor og sånn. Og vi kan for eksempel lage et triangel over her. Klikk på den, hold ned høyre skift, klikk på det punktet der, og det punktet der. Og repeter for det andre triangelet. Sånn. Så da, på den måten kan man bygge ganske mye.
Man kan lage med interessante bygninger på denne måten. Så ok, det var vel det jeg hadde å vise angående eksakte rektangler og sånne ting. En annen ting som er veldig morsomt at man kan gjøre det, det at den punkttrianguleringen, den veldig fin å bruke. Ja, jeg kan jo lage denne tegningen her, bare for å ha den som et det tar jo veldig liten plass, dette her tar kanskje 20 kilobyte, så det er jo ingenting, så man kan jo lage så mange sånne modeller som man bare ønsker. Ja, bare kalle det for kunst nullen. Det med punkttriangulering er veldig fin å bruke når man skal, for eksempel, vil man ønske å lage et lite landskap og lage noen, for eksempel noen øyer og hav, sjø med, ja, så kan man for eksempel da bare sette ut noen vertexer for å lage et omliss av øya da først. Og da bruker vi toppvinduet, dette nederste venstre. Og da, når vi nå klikker på den vertex-knappen der, så ser vi, vi har X, Y, Z, så det angir de, altså hvis vi nå bruker toppvinduet, så kan vi ikke, så er det bare X og Z som kommer av hvor han muset er her nå. Y, den kan vi ikke gjøre noe med på grunn av at vi kan ikke bestemme i dybden her nå, på disse vinduene her. Så dermed så skriver vi bare direkte inn her nå, hvor mye Y skal være. Og siden vi tegner om disse øyene, så vil vi jo ha null da, på y der, når vi skal tegne om disse. Så klikker vi bare ut med en punkter her nå, for å lage om disse øyene. Og så øker vi verdien på y. Nå kan vi for eksempel gå opp til 20. Og så klikker vi ut noen nye punkter. Nå vil de komme på litt høyere opp på posisjon 20. Nå. Så kan vi øke verdien til for eksempel til 40. Og så klikker vi ut noen nye punkter. De må jo komme innenfor de andre punktene da. Og så bare, når jeg er ferdig med det, så bare klikk på den select, og select vertex, og så bare drar vi et rektangel over alle de punktene. Ja, nå hadde jeg brukt det utvalgsverktøyet. Så nå hadde jeg, men det kan vi nullstille liksom med å klikke på den A-knappen der. Den knappen der, sånn. Nå kan vi select alt der. Og så går QSP, og så den triangulate og points. Og så da må vi klikke i toppvinduet her nå. Og bruke arkball for å rotere da, sånn. Og nå ser vi at vi får da forskjellige høyder på disse her.
La pompe à triangulaire, hein. Den drar da triangler mellom de punktene i et spesielt system. Så det blir dannet triangler mellom alle punkt. Og vi kan da se nærmere på de med altså clickface. Og hvis vi nå ser på de andre videoene, så ser vi at det bare er strek der. Det har vist at det triangelet der, det er et plan. Det ligger helt plant, altså. Og det var ikke meningen å ha det, så det kan vi bare delete. Og vi kan holde nede venstre skift her nå, og så klikke på de andre, så ser vi at vi har flere triangler som er helt plan her. De ligger altså på havnivået, og de kan vi da bare delete. Sånn. Hvis vi nå klikker på de andre trianglene her, så ser vi at i dette vinduet at de liksom går opp, og dermed da ser vi at de skal være med der. Så nå har vi laget der en liten øy sånn i farten her. Da kan vi move tegningen litt, klikk move der, og så bare klikk høyre eller venstre knapper, og så flytt til høyre eller venstre. Og hvis vi vil flytte litt på Z-planen, så bare hold ned der kontroll, og så trykk på opp eller ned, sånn. Nå kan vi lage en ny øye, for eksempel her. Da starter vi på 0 igjen, for å lage omrisse øye. Bare sett ut noen punkter, så blir omrisse. Så skriver vi ny verdi på et y, jeg kan bruke 20 igjen. Sett ut noen punkter som kommer på nivå 20 da. Og jeg kan ta 40 igjen. Og sette ut et par punkter der. Select vertex. Og drar rundt alle de punktene vi laget. Og går på tools B og triangulate og points. Og så klikker vi da i toppvinduet her, nederst til venstre. Så kan vi select. Face, og så kan vi se litt mer på disse trianglene vi lager nå. Nå ser vi at de trianglene der, det skulle ikke være der, så det kan vi delete. Og det kan vi også delete. For det er lik plant med havnivået da, så det trenger vi ikke. Sånn. Vi kan lage en tredje øy også i farten. Jeg kan bare move alt det her nå. Move den litt bort. Nå lager vi en tredje øy her nå. Og vi starter på 0 igjen. Skriv 0 for y. Og bare sette ut noen punkter som vi omrisser av den tredje øyen. Og øke til 20, lag neste høydelinje da. Og ja, vi lager en tredje også. Ganske 40 på den tredje. Eller vi kan gå opp til 60 for eksempel. Vertex, selekte vi. Nå bare drar et rektangel rundt alle de punktene der. Select de. Tools B. Triangulate points. Klikk i toppen. Og select face. Kan vi undersøke om det var noen triangler her som ikke skulle vært der.
Det är det helt, du ser, man här i promptmiljö så ser vi nog bara ett streck där och det betyder att det är triangel, det är helt plant på med havnivå. Så det kan vi börja dela ut. Også det. Vi kan select begge to med holdende skift. Gå ut på edit, delete, alt select face. Sånn. Da kan vi gå på vertices, og så remove unused vertices. Når man driver triangulerer og sånn, så blir det ofte laget en kopi av de vertices. Og for å liksom rydde opp, så kan vi remove unused vertices. Og da blir det deletet 108 vertices nå. Da kan vi rydde opp da. Og når vi nå skal lage havoverflaten mellom dette her, så kan vi da bare klikke det triangelverktøyet der, og så lager vi et nytt navn for, vi kan kalle det Sia. Og så begynner vi bare, altså, der klikker vi på et punkt fra den ene, punktet på den ene øya, over til et punkt på den andre øya her. Og klikk på den, et tredje punkt for å lage et triangel. Og så nå kan vi gå på tekstur. Og så select sida, og så kan vi velge et tekstur på, eller et bilde da på. Jeg brukte waterplane, assign. Og når vi nå lager flere triangler, så vil de automatisk da få den teksturen siden vi bruker siden som group name nå når vi lager sett ut disse nye triangler. Sånn. Det tar jo litt tid, ja. Det hadde jo gått an å gjort det litt fortere litt det her også, men det er jo litt morsomt også å sette klikken der triangel, så kan vi move tegnet litt. Ja. Hold ned kontroll for å flytte på set, sånn. Og så klikk på triangelverktøyet. Bare på noen punkter her. Ja, nå ser jeg et face der som skulle vært slutt, egentlig. Den var delete. Bare fortsatt å lage. Husk på at man må klikke tre ganger. Klikke på tre punkter for å lage et gjerne. Begynne der. 1, 2, 3. Så. 1, 2, 3. Nå får vi kan vi lage et stort gjerne over her. Der. Til dit. Eller vi kan lage den. Til dit, sånn. Lager vi noen mindre triangler over der, sånn. Og over der. Sånn. Der, dit, sånn. Så på den måten skal man lage et artig lite sjølandskap, eller kystlandskap, kanskje. Ja.
kan move ting her litt. Og så klikk på kjernet, og lag ned her. Vi kan også, nå kan vi maximise, så kan vi bruke bokmen. Bare hun roterer litt for å prøve å komme da. Og press venstre skift, tilt. Så kan vi gå ned til havnivået her. Og så kan vi dra ut I båten og kjøre litt rundt omkring på øynene her. Og se litt nærmere på øynene vi lager. Nå kan vi jo prøve å gå opp på toppen av øynene her og se hvor ser ut over sjøen da. Bare hold ned I kontroll for å tilte kameraet oppover. Sånn. Nå vi på toppen av fjellet der. Åh, oh, der var det veldig bratt. Åh, oh, hold ned skift, kan vi gå ned. Kontroll, kan vi gå bakover igjen, sånn. Og nå kan vi også select, gå på groups, names. Dobbelklikk på C for å selekte, og så kan du gå på Face og kalkulere UV for å selekte Face. Og så kan vi gå på Options Use UV. Så har vi litt sånn annet klikk I vinduet her nå for å aktivere det igjen. Så på den måten så kan man jo lage litt lage et lite spill hvis man ønsker det da. Det jo fullt mulig, men det jo ikke noe, jeg har jo ikke lagt inn noen funksjoner for å som jeg beregnet til bruk I spillet, men muligheten jo der til å kunne gjøre det. Så det kommer kanskje senere. Ok, nei, men det var vel det jeg hadde å vise angående utviklingen av Vertex 2. Ok, thank you for watching.